Ja, Øyvind, hva var vi hørte deg øve på her? Dette var skarptrommestemmen på Bolero av den franske komponisten Ravel. Hva det som gjør akkurat dette stykket så spesielt? Nei, altså, det jo det med at stykket starter med skarptromme og bass, og det da to takter som gjentar seg. Det var det dere hørte i sted. Og den spiller da kontinuerlig gjennom hele verket. I tillegg så det at det som mest vanlig å gjøre det at den personen som spiller skarptrommestemmen, den sitter gjerne i den innerste sirkel. Og bare det å hoppe frem fra bakerste rad til fremste rad gjør det litt mer, hva skal man si, nervepirrende enn det vanligvis da.